første der, når han I skyggebære, så det bare å begynne å vinke igjen. Den andre blir perfekt, ikke sant? Den fikk jeg med. Ja, den fikk med deg. Ja, ja. Men den var borte lenge før det. Det var ikke trippel. Det var nesten trippel. Ja. Erfan! Rami! Bra! Omstille! Vi det! Jeg snuser ikke fast da. Hvordan det?
føle deg ned ut. Du må bare ha... Så lenge de... Du må bare ikke få plass på innsiden, ikke sant? Ja, det var Fortsett å prøve kort! Ja, det er bra. Kom i laget! Ja, fri!
Joshua, flytt over! Høyre! Thank you.
Så går vi på andre kamera til Svein. Jeg var? Ja. Hvordan vet du det? Kom igjen, Henriksrud! Hold dere oppe nå! Litt av din. Lager! Arbeid dommer! Kom her!
bra, Carl! Sigurd! Sigurd! Milat! Milat! På løpene, når Maki har ballen, prøv å gå mellom Bekk og stopper. Det så stor bane, så du kan prøve å gå rundt ham. Du kan prøve å få mulighet. Ja, ja. Riklet, ikke sant? Og opp og tilbake. Hold up, boy!